Velkommen til podcasten Jobb med mening. Jeg heter Ståle, og i denne episoden her så skal vi snakke om noe jeg tror mange av oss går rundt og bærer på, og det er noe som kom til meg mens jeg var ute og gikk tur i skogen, så bare datt det spørsmålet her litt ned i meg, og derfor så tenkte jeg, det vil jeg snakke om på podcasten. Og det er, hva er det som gjør at vi ikke følger drømmene våre? Sånn, seriously. Hva er det som gjør at vi kanskje går gjennom et helt liv med noe i oss, men vi bare gjør aldri noen ting med det? For jeg tror ikke det er sånn at drømmer bare forsvinner. For de fleste av oss så hadde vi noen håp og drømmer som barn eller som yngre, som bare på et eller annet tidspunkt bare ikke ble noe av. Og jeg tror ikke det er sånn at de bare forsvinner. Jeg tror vi bærer de med oss, enten vi lever de ut, eller ikke. Problemet her, det oppstår når de drømmene blir til et slags ulevd liv som vi bærer med oss. En sånn forestilling om hvem vi kunne ha vært. At det der, det er egentlig meg, det som er i den drømmen der. Det er meg på 100%, hvis jeg bare hadde gått for det. Men du, hva er realiteten da? Kanskje du er i en jobb nå. Du har ikke nødvendigvis gått for drømmen, eller du har bare utsatt den litt, eller du har bare ikke helt begynt ennå. Du er i en jobb hvor du er kanskje 60% fornøyd, eller 40% fornøyd, og så lever du med det. Men du, det her, det påvirker oss mer enn det vi tror. Vi tenker kanskje ikke så mye over det, men den forskjellen, det gapet der, mellom å være 60% fornøyd og 100% fornøyd, selv om vi vet jo alle det, folkens, at vi kan jo neppe aldri bli helt 100% fornøyd. Men poenget er at vi er i hvert fall mye nærmere 100% med å følge det som du kjenner inni deg egentlig er det som er riktig for deg. For selvfølgelig påvirker det oss, fordi hvordan vi har det på jobb, det påvirker også hvordan vi har det utenfor jobb. Og plutselig så er det sånn at du går rundt som en litt sånn mindre versjon av deg selv. En liten sånn skygge av det du egentlig kunne vært. Og den skyggen, den er vi klar over. Vi ser den på veggen, og det er ikke alltid at vi nødvendigvis har lyst til å forholde oss til den skyggen, but we know, you know. Den skyggen, det er den drømmen om hva du egentlig ønsker, det du egentlig kunne tenke deg, den er der. Og her er et viktig poeng. Vi slutter jo ikke å følge drømmene våre fordi vi ikke vil følge de. Men det er jo fordi livet kommer i veien på en eller annen måte. Livet kommer i veien for det egentlige livet som vi kanskje skulle ønske vi levde. Og du, det kan være veldig gode grunner til at du ikke gjør det du kjenner at du egentlig vil, sånn deep down. Og kanskje du til og med kjenner at det er noe som du egentlig er ment å gjøre, men du gjør det ikke likevel. Og du, hvis du kjenner på det, da er ikke spørsmålet nå nødvendigvis, ja, skal jeg gjøre det, eller skal jeg ikke gjøre det? Men heller, hvordan kan jeg få det til å bli en del av livet mitt? Hvordan kan jeg få det her inn i livet mitt? Og det er ikke sånn at den drømmen trenger å være sånn veldig tydelig akkurat nå hva det er, men jeg tror du skjønner hva jeg sikter til. Jeg tror du skjønner hva jeg mener. En litt sånn feeling deep down, at du er ment til noe annet, at du er ment til noe mer enn det du gjør akkurat nå. Og her er det et sitat som jeg ofte tenker på fra Henry David Thoreau. Prisen vi betaler for noe er hvor mye liv vi bytter mot det. Så et lite spørsmål til deg her. Hvor mye liv bytter du mot det som holder deg tilbake fra å gå for det du egentlig vil? Hvor mye liv bytter du mot tida du bruker på noe som ikke gir deg det du egentlig søker etter, det du egentlig ønsker deg? Og her er det også et sånt spørsmål som ofte kommer opp i samtaler, eller mer enn et spørsmål så er det egentlig en sånn tematikk som bare
ofte naturlig kommer inn i mange samtaler jeg har gjennom meningsfulljobb.no, og det hva hadde du lyst til å bli da du var liten? Og kanskje har du kanskje husker du det helt klart, hva du hadde lyst til å bli da du var liten. Det første jeg kan huske at jeg hadde lyst til å bli klovn, og det endret seg over tid. Så hadde jeg lyst til å bli fotballspiller, så hadde jeg lyst til å bli trommeslager. Men du, det noe rart med det spørsmålet der, eller rart, det noe litt sånn magical med det spørsmålet der, og jeg tror det derfor det også ofte kommer opp. For jeg ser det egentlig igjen og igjen, at det et eller annet som skjer med oss når vi går tilbake og snakker om og tenker på hva var det jeg hadde lyst til å gjøre da jeg var yngre, da jeg var barn. Det akkurat som om we tap into the source of something. Det som om det noe som våkner litt til liv igjen i oss. Jeg ser det i blikket, jeg ser det i holdningen, og det litt sånn som at vi får kontakt med noe som har egentlig ligget der hele tida, men det litt sånn dormant, det litt sånn sovende, hvilende. Og kanskje det den skyggen som følger oss litt rundt den drømmen. Og poenget ikke at du ved å følge drømmen, at du nødvendigvis skal bli det du drømte om da du var barn. Det ikke det som poenget med å snakke om den tematikken her. Men det ofte en kjerne der, en sånn rød tråd. Noe i deg som fortsatt sant, som var sant da, og som still is true for deg. Og kanskje det ligger også en liten sånn der secret i de drømmene der, fordi det handler ikke alltid bare om hva du hadde lyst til å bli, men hvorfor. Hva var det i deg, eller hva var det i det du drømte om, som egentlig traff deg? Hva var det ga deg? For la oss si du drømte om å bli politi, noe som var veldig sånn vanlig på 90-tallet i hvert fall, så var det veldig mange som hadde det som drøm som barn. Om det kanskje ikke var det som var sånn innerste drømmen, så var det mange snakket om i hvert fall. Men du, kanskje det ikke bare handler om akkurat det yrket, men du, det kan handle om rettferdighet, det kan handle om å beskytte, være en beskytter, det kan handle om det å stå opp for noe som viktig. Og du, hvis du drømte om å bli forfatter, det å være forfatter, det handler ikke bare om å skrive, men det handler om å uttrykke deg, det handler om å formidle, det handler om å sette ord på noe som sant for deg. Så selv om drømmen har endret form over tid, litt sånn som den gjorde for meg også, fra klovn til fotballspiller til trommeslager, så det ofte en sånn kjerne som har fulgt med hele veien der, som den røde tråden. For den drømmen du har, handler ikke nødvendigvis bare om et yrke. For noen så kan det være det, men det egentlig handler om hva det yrket representerer? Hva det gir deg? Og du, det handler om hvem du det handler om identitet, og det handler om hvordan du bidrar til noe større enn deg selv. And here's the point. Når vi ikke gjør noe med det, når vi ikke handler på det, så kan det også fort bli en litt sånn følelse som vi går rundt med at det et eller annet som skurrer. Det noe som bare ikke helt stemmer. Og du, det ikke nødvendigvis noe sånn stort, dramatisk noe, fordi det kan være ganske vanskelig å sette ord på hva det egentlig som gnager meg. Men det bare en sånn følelse av at det bare ikke helt riktig. Ikke sant? Vi lever på 60%. Eller 40%, eller hva det måtte være. Og om du ikke klarer å sette ord på det, så kjenner du det. Og det sånn erfaringsmessig, både har kjent på det selv, og det har møtt mange mennesker og snakket om den tematikken her. Jeg tror ikke det sånn at vi nødvendigvis trenger et sånn perfekt og klart, tydelig svar der og da, men det handler mer om det bare å stoppe litt opp og bare få sortert litt. Og gå ifra den der uklarheten, en sånn tåke av uklarhet som det kan kjennes ut som, til å bare litt sånn, aha, det det her det handler om.
Og det litt sånn, når du først ser det, så det noe der. Selv om det lite, og uansett om det føles usikkert, eller om det føles litt sånn dumt eller teit, there's something there. Og det egentlig nok. Det et sånn lite frø, for å bruke en hagemetafor. For jeg har jo blitt veldig glad i de hagemetaforene etter at jeg begynte å dyrke trær og planter i hagen, etter at jeg flyttet fra byen og ut på landsbygda. Så derfor så tar jeg også med det inn her. Men hvis du gir det tid, hvis du gir det oppmerksomhet, så kan det begynne å vokse. Og noen ganger så kan det også være litt sånn nyttig å snu på det perspektivet her, og ikke bare tenke, hva det jeg har lyst til å få til, hva det jeg egentlig drømmer om, men heller, hva det som ønsker å komme til uttrykk gjennom meg? Nesten litt sånn som at du et sånn instrument i den verden her, og det noe som ønsker å leves gjennom deg, det noe som ønsker å komme til uttrykk gjennom deg. Gjerne så det noe kreativt. Så kanskje det noe kreativt, eller det noe du vil lage, det noe du vil bidra med, det noe du vil skrive, det noe du vil skape, og det trenger ikke alltid å være noe sånn stort. Det trenger ikke å være at du må si opp jobben din, og nå må du starte eget foretak, og du må tjene masse penger på det. Det kan jo være det, men det trenger ikke å være det, og i hvert fall ikke til å begynne med. Kanskje det bare handler om at det en dimensjon av livet som ikke der, som du egentlig trenger. Kanskje det en liten del av deg, den drømmen i den skyggen som følger oss rundt, så mange av oss. It's trying to tell you something. At det noe som du kanskje mangler litt i livet ditt, som du også har full mulighet til å ta inn i livet ditt. Så det det egentlig handler om, å få ta inn den delen som ikke har fått leve. Og bare gjøre den levende gjennom deg. Og det et viktig poeng, fordi hvis du for eksempel har lyst til å skrive, så betyr ikke det at du bare må sette deg ned og skrive i 2 timer i uka, men litt sånn, se på lidenskapen din, se på drømmen din, i litt sånn bred forstand. Hvis det handler om å skrive, for eksempel. Det å skrive handler ikke bare om å skrive. Det å skrive kan bety å sette seg ned og lese. Det å skrive, det kan bety å gå en tur og tenke på hva det jeg kunne tenke meg å skrive. Og det kan også bety at du bare noterer ned noen tanker når du får de. Det egentlig handler om, det bare å ta den drømmen litt på alvor. Ta den lidenskapen du har på alvor, og sette av tid til det. Og noen ganger så det bare det som trengs. Vi trenger bare å sette av tid til det. Om det 1 eller 2 timer i uka, does not matter. Men der vi ofte stopper opp fordi hvis jeg vil skrive, og så setter jeg meg ned, og så opplever jeg sånn writer's block, jeg klarer ikke å skrive, og så bare, nei, da ble ikke det noe. Jeg har ikke tid, jeg har ikke energi etter jobbdagen. Men det der vi bare må skape den tida, og sette av tid til det. Og det der det nyttig å se på den Your Passion Project i en litt mer sånn bredere forstand. Så det handler om at det må bli en del av hvem du for det sånn vi former historien. Vi forteller oss selv om hvem jeg, og hvem jeg på vei til å bli nå. Så hvis du går rundt med noe i deg, enten det en drøm eller en tanke, eller noe du har bare lyst til å komme i gang med, så ikke vent på at det skal bli perfekt, men bare get going, bare begynn med det, sett av et par timer, og gjerne tenk på hvordan kan det her funke for meg hvis jeg tenker på den drømmen min, den ideen jeg har i en litt bredere forstand. Hva vil det si for meg? Og hvis du kjenner at du trenger litt hjelp og støtte til å få klarhet i hva det faktisk du ønsker å gå for, hva den drømmen din egentlig består av, og ikke minst hvordan kan du bare komme i gang med det? Hvordan kan du bare ta det første steget
og bare get started. Så gå gjerne inn på meningsfulljobb.no og ta kontakt med meg for en samtale. Og del gjerne den episoden her med noen du tenker trenger å høre det, så ses vi i neste episode.